Hei gjengen, velkommen tilbake til en ny video her på min kanal. I denne videoen her vet jeg ikke helt, jeg vet ikke helt hva denne videoen her skal handle om. Ja, nå har jeg jo flyttet, så nå bor jeg jo i hybel, hjemme. Så jeg tenkte egentlig kanskje at jeg skulle hatt sånn house tour her i hybelen, siden jeg nå er ferdig her. I hvert fall nesten ferdig da. En del ting jeg må få gjort. Nå er jeg veldig tøtt. Det er kveld, så jeg tenker at jeg skal legge meg nå, og så kan jeg heller vise dere rundt i morgen når jeg har kommet hjem fra jobben. Da ses vi i morgen. Og så, ja, skal jeg ha en liten life update. Det er lenge siden jeg har laget video og lagt ut noe. Så jeg tenker det er på tide å kanskje si hvorfor da. Men jeg skal ikke gå så dypt inn på det, men det kan jeg ta i morgen. Så skal jeg legge meg, og så ses vi i morgen. Dag 2. Ja, jeg har ikke tatt en dusj, sånn for de som tror det. Jeg har vært ute i regnet, fordi det er sånn buss for T-bane. Det er buss for T-bane. Så jeg har ikke... Visste ikke jeg, før jeg stod på T-banestasjonen her. I dag var jeg så ingen folk og ingen T-bane, så det var jo typisk. Så da, når jeg skulle hjem, så ødespuss regnet det, og jeg fant ikke bussen min, så da måtte jeg faen meg gå hjem. Og det tok 40 minutter kanskje da. Ikke så lenge det egentlig, men da rekker man å bli våt da. For å si det sånn. Men jo, det er dag 2, og jeg har funnet ut hva jeg skal underholde dere med i dag. I dag så blir det en butikknyhetsvideo, fordi at jeg fikk ikke vist så mye av det nye i den forrige videoen, synes jeg. Så jeg har egentlig litt lyst til å prøve det igjen. Men før jeg gjør det, så vil jeg ha en sånn house tour her i hybelen min. For det er det jo sikkert noen som har lyst til å se. Så her begynner vi da. Her har vi døra. Her kommer man da altså inn. Og så der ligger kosebamsen min. Jeg vet ikke, er det unormalt å være 20 år og ha kosebamse? Jeg synes ikke egentlig det. Men who fucking cares? Her har vi kjøkkenet. Jeg vet at det ser jævlig rotet ut. Jeg er en rotete person, men jeg prøver å ha litt mer system. Men jeg synes det er litt vanskelig når jeg har liksom så mange ting her. I skapene for eksempel. Her har jeg Nugatti og ja, altså jeg har ikke mye sunt da. Å herregud, jeg bare kommer ikke over den der jævlig skumle koppen, altså. Den er ganske ekkel. Og så la jeg bare den der, ja, men. Så her har jeg litt sånn utstyr, kan man si. Den her burde vært kastet egentlig, for den er knust. Ser du den sprekken der? Ja, du ser den. Kaffemaskin. Jeg er egentlig ikke så glad i kaffe, men i og med at jeg jobbet på kaffe og elsket å drive med kaffe og sånn, så da fikk jeg en i bursdagsgave. Så 20 årsgave. Jeg ble nettopp 20 for 5 dager siden, 4-5 dager siden. Oi, skål. Og så kjøleskapet har jeg vel ikke vist dere inn igjen da. Der ligger det en sjokolade, den skal være med i videoen i dag, bare sånn at jeg har sagt, den er ny. Men jo, badet er jo også noe av det mest interessante. Det er et speil med noe lys. Jeg liker de lysene veldig godt. Og så har jeg regndusj. En do som alltid er regn. Det er viktig, synes jeg. Ja, det er stort sett badet. Eller, jeg kan si det er stort sett hybelen. Så det. Ja, da har jeg tingene mine her. Jeg setter meg opp allikevel, jeg.
One eternity later. Sånn, da er vi på plass. Og jeg merker bare med en gang at jeg er veldig tørst. For jeg har gått langt, selv om det har regnet. Jeg er sliten, det var tungt, så hvorfor ikke den nye Gestefanta, er det ikke det den heter? What the Fanta, ja, ja. Guess what it is, uansett. Den her er jeg veldig spennende på. Jeg er egentlig ikke så utrolig fan av Fanta. Altså, jeg synes det er godt, det er ikke det. Det er bare at det er ikke det jeg kjøper når jeg er på butikken, liksom. Da går jeg bort og kjøper en cola eller en Pepsi Max eller noe sånt. Foreløpig vil jeg tro at det er noe bringebær eller noe sånt. One hour later. Oi, det var kunstig smak. Wow. Det er liksom så kunstig at man vet ikke hva det her skal forestille. Kunstig. Jeg klarer ikke å sette fingeren på hva det her er. Er det kirsebær? Er det bringebær? Jeg vil si bringebær, altså. Jeg sier bringebær. Ja, vet du hva? Jeg sier bringebær, og nå skal jeg skanne og finne ut hva det her er. Denne gangen bruker jeg ikke Siri, for det gikk jo til helvete sist. Jeg fikk et pro-tip etter den videoen, så da bruker jeg det jeg fikk der, ja. Ja, ja, til. 2000 years later. Å, fy faen. Avokado og eple. Jeg skjønner ingenting, jeg. Bra jobbet, du gjettet kirsebær, var ikke det jeg... Ja vel, ok, så... Man finner... Nei, den der får terningkast. Jeg skal drikke den opp i hvert fall. Det blir terningkast... Tre da. Midt på treen var helt grei. Kunstig, veldig kunstig. Da tenker jeg at vi begynner med den her. Eller... Vi begynner jo ikke, vi fortsetter med den her. Ja, for å si det sånn, den her er nok ikke ny. Jeg har bare aldri sett den, eller smakt den før. Og jeg liker Haribo, jeg liker Salty Sea, det vet jeg ikke, men jeg liker i hvert fall lakris. Hva faen er det her skal smake? Salt og soft. Ja. Men nå er det sinnssykt klikket det. Liksom, det er som lim. Man limer igjen. Det her er jo livsfarlig å prøve å svelle. Ikke smaken som jeg heller. Jo. Æsj, det var alt for mye salt i. Åh, fy faen! Åh, helvete! Det var salt. Jeg bare tok tunga mi på, liksom. Nei. Åh, fy. Terningkast. 2. Bra jobba. Minuspoeng. Smash. Salt karamell er nyhet i hvert fall, for det står jo der i hjørnet, så da... Er den i hvert fall det. Men... Jeg synes Smash er veldig godt. Salt karamell, også. Veldig godt. Det har en tendens til å kunne bli for kvalmt med salt karamell, synes jeg i hvert fall. Altså når de hadde det i den safarien. Sånn her ser den ut uten papir, holdt jeg på å si. Herregud, det lukter jo utrolig god sjokolade. Sånn her ut inni da. Her er det nok noen pianetter og noe sånt, så til de som har nøtteallergi, vær så snill og ikke test. Kjempegod. Kjempemektig. Det er Smash og saltkaramell, det er det. Den her sliter jeg litt med. Den er veldig god. Terningkast 5. Ja. I forrige episode, eller
video, hva jeg skal kalle det, så testet jeg jo godt å blande av den der andre, den i lilla, var det vel, eller var det blå, jeg husker ikke. Men nå har vi jo den andre her, med også sånn naturlig frukt. Åh, æsj, sånne her pleier å synes er skikkelig ekle, egentlig. Men, oi, de er sånn her i forskjellig farge. Nå spiste jeg en sånn jordbær. Den smaker faktisk ekte sånn jordbær. Og jeg har en tendens, jeg synes det i hvert fall kan ha en tendens til å være litt sånn småekkelt da. Jeg er egentlig ikke så fan av det. Men jeg gir det terningkast, tre. Helt greit. Vi skal gjette mer, og denne gangen blir det den rosa. Sist gang var det den grønne, som jeg faktisk fortsatt har stående. Mener du husker at jeg sa at den var veldig god? I denne videoen? Var det. Men av noen grunner, så har jeg bare latt den litt stående. Fordi den frister ikke lenger. Men denne gangen blir det den rosa. Men da skal jeg gå og helle opp i et glass vann. Da har jeg fulgt opp glasset mitt. Passet faktisk jævlig fint mye av det glasset her, og bare se liksom det ble. Ok, uansett. Er dette her bringebær da, eller? Det er for obvious. Sånn der lollipop. Jeg smaker den røde på lollipop. Den pinneisen. Men hva er det? Er det bringebær? Jeg sier bringebær. Jeg gjør det. Jeg kaller det i hvert fall for bringebær. Og nå skal vi finne det ut. Nå skal vi faktisk finne det ut. Bringebær og appelsin er det. Men da hadde jeg jo faktisk rett. Jeg sa bringebær, men jeg visste ikke at det var en til. Det er gøy, men jeg hadde i hvert fall halvveis rett, og det var bringebær. Oi, faen, jeg glemte jo ternekast. Ternekast 4. Føler det kommer til å bli mye sjokolade i denne videoen her. Her har vi melkekuler. Ok. Jeg er spent. Det er ikke noe wow. Det er melkesjokolade. Jeg er kanskje litt skuffet, selv om jeg ikke burde være det. Terningkast 4. Neste ut er nesten det samme. Melkeknapper er det vel etter. Et lite stykke Norge det også. Bare få den først. Seriøst? Blir så på gamma. Ja. Glad jeg ikke har noen hund her enda. For å si det sånn, egentlig ganske gode. Jeg synes det er litt vanskelig å gi ternekast til sjokolade, fordi at jeg føler den skal være plain. Det er melkesjokolade, kjempegodt. Ternekast 4. Zero. Fruits of summer. Sist jeg prøvde zero, det var vel... var det i den første videoen min da, da jeg testet den der zero cola, som jeg synes var så god. Dette er... Fruits of summer. Jeg trenger det. Rett og slett, det tenkte jeg når jeg var på butikken. Åh, sommer, jeg trenger et eller annet sommersmak. Så, jeg har høye forventninger. Også til Zero. Jeg synes alltid at Zero leverer bra ting. Always. Jeg tror ikke jeg har smakt noe som ikke er godt med Zero. Jeg husker det hadde en sånn der akkurat sommerfarge med sånn sitrongress. Den var veldig god. Jeg bare... Den lukter altså himmelsk. Men her oppi står det ikke hva det er oppi. Cheers! Asj, nå må du enda være med i koppen. Asj. Det er bare det jeg har å si. Det smaker tannkrem. Å fy faen, det her er som å drikke tannkrem. Faen! Asj! Dette skal jeg gi til foreldrene mine, de kan få den. For dette skal ikke jeg ha. Terningkast 2. Og det er bare fordi det er Zero at de får 2. Jeg er bare helt sånn, jeg sa for 2 sekunder siden at Zero har aldri feilet, at de aldri kommer til å feile. Så smaker det tannkrem! Fruits of summer. Bomkjøp.
Mens jeg sitter og har frysninger av den jævlig ekle smaken av Zero, sorry, så blir det mer sjokolade på oss, eller meg da. Hint av havsalt. Jeg husker ikke, har jeg smaket den før? Ja, jeg husker ikke. Men om jeg har det, så har jeg det. Men jeg husker i hvert fall ikke. Lukter ikke havsalt. Men det lukter man vel ikke heller. Hint av havsalt. Det er ikke et hint av havsalt her. Det er jo ingenting. Det smaker jo helt vanlig sjokolade. Terningkast 5. Nei, terningkast 4. Da har vi kommet frem til den siste tingen som jeg valgte å ha med i videoen. Vet ikke om den er ny, men jeg har i hvert fall ikke smakt den. Oreo Golden. Og jeg... Hvordan er det man holder? Jeg er jo veldig glad i Oreo. Når jeg er på Mix, er det Oreo-sjekk. Er jeg på McDonald's, så kan man is Oreo-is. Har lagd Oreo-sjekk hjemme. Elsker Oreo-kake. Jeg er en mester på Oreo-kake, så... Har gjort det mange ganger på jobben, så... Så jeg ser veldig opp til Oreo da, kan man si. Veldig glad i Oreo. Så den her er jeg litt spent på. Lukter Oreo. Dette må være et eller annet sitron. Det må være det. Det lukter himmelsk. Det lukter sitron. Nå er jeg spent. Jeg vet ikke om de kunne gjort noe mer med den. Egentlig. Jeg ser bare i moiden 6 av 6, ja. Virkelig. Terning av 6. Den var... Da har jeg egentlig testet alt jeg skal teste i dag. Det gikk mest i sjokolade og usene. Det var bare usene ting i dag. Beklager det. Men da håper jeg i hvert fall at du likte denne videoen her. Og hvis du har lyst til å se flere slike videoer som deg, så kommenter det i kommentarfeltet. Og hvis du vil få de med deg, hvis jeg kommer med en ny video, så må du abonnere og trykke på den bjella. Så får du med deg hver gang jeg legger ut en video her på kanalen. Håper jeg du likte dagens video og vil se mer. Håper jeg at jeg ser deg i neste video. Ha det bra!